Día de los Reyes Mágicos. Altes Tempel bauen. Hochzeitsfrechen essen. Ja. Forholdet kan man ha til det siste, så dette meget bra ved å bruke det. Bare så er vi enige at i forhold til det vi har hatt i det siste, så er dette vært en mening på. Ja. Ja.
kan jo være at de òg har det.